Men fortell om den dagen du kom inn på teater. Ja, det skal jeg gjøre. Ja, fordi da kom jeg på Aker Brygge, og jeg har vært der så mange ganger før, ikke sant? Og du går rett og slett og leser på en liste. Det det som så vondt, ikke sant? Å, fy fader, ass. Så du ser at navnet ditt ikke står der gang på gang, da. Men nå sto du der. Og så kom jeg opp, og så... Ikke bare det, skjønner du. Men først så ser jeg navnet til bestevinna mi. Da tenker jeg, det går ikke, ikke sant? For det er ingen som kommer inn og er venner. Så ser jeg litt lenger ned, så står det Linskover. Så jeg grøsser, Og da tenkte jeg at jeg skulle juble og liksom danse i gangen, og jeg har sett for meg hvordan jeg skal regle. Så bare må jeg gå inn og sette meg på handicap-tonen, og bare sitte en time, bare ser sånn i veggen. Og vente på en følelse? Nei, bare er lykkelig. Det er enebarnet. Lykkelig, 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 lykkelig.